Velkommen. Vi skal i denne filmen bruke vektorproduktet, eller kryssproduktet, for å regne ut arealet av trekanter. La oss begynne med en trekant. Tegner en trekant som består av en linje som vi kaller for P. Så består den av en linje til som vi kan kalle for Q. Og så er det en linje til som går mellom P og Q. Mellom P og Q så er det en vinkel V. Og da husker vi kanskje at vi kan bruke en setning som kalles for arealsetningen for trekanter. Den så slik ut. En halv ganget med P, det er altså lengden på linjestykket her, ganget med Q, altså lengden på linjestykket Q, ganget med sinus, til vinkelen mellom dem. Da får vi arealet av den trekanten der sånn. Hvis vi i stedet tenker oss at denne trekanten består av vektorer, tenker vi oss at vi har A-vektor her, så kan vi ha B-vektor der sånn. Da vil jo P være lengden av A-vektor, og Q vil være lengden av B-vektor. Og trekanten vi ser her, det er den trekanten som er utspent av vektorene A-vektor og B-vektor. Så hvis vi tenker oss A-vektor og B-vektor, som to av siden i trekanten, altså lager vi en strek fra tuppen av den ene vektoren til den andre, da får vi den trekanten som er utspent av disse to vektorene. La oss gå tilbake til arealberegning. Hvis vi ser her nå at vi kan, i stedet for å skrive P, så kan vi skrive lengden av A-vektor. I stedet for å skrive Q, så kan vi skrive lengden av B-vektor, skriver vi arealsetningen en gang til. Da vil jo den være en halv ganget med lengden av A-vektor, ganget med lengden av B-vektor, ganget med sinus til vinkelen mellom dem. Grunnen til at vi har gjort det her, er at nå skal vi se på disse faktorene her. Fordi tidligere i dette kurset her, skal jeg skrive med rødt, så har vi lært at hvis vi tar kryssproduktet, hvis vi sier at vektoren C, at den er kryssproduktet mellom A-vektor og B-vektor, altså vektorproduktet, så hadde vi en regel som sa at lengden av C-vektor, den var lik lengden av A-vektor, ganget eller prikket med lengden av B-vektor, ganget med sinus til vinkelen mellom A-vektor og B-vektor. Det ligner jo veldig på det vi har her. Så her har vi faktisk noe som kan skrives som et kryssprodukt, fordi hvis C-vektor er kryssproduktet mellom A og B, så vil jo lengden av C-vektor kunne skrives ut som lengden av A-vektor krysset med B-vektor på denne måten her. Og hvis vi gjør det, fortsetter jeg å skrive med rødt her, så betyr at arealet av denne trekanten her, den kan skrives som en halv ganget lengden av vektorproduktet, kryssproduktet mellom A-vektor
og b-vektor. Så her har vi en regel, og det er ganske fantastisk at vi kan regne ut areal av trekanter, og andre ting skal vi se etter hvert, ved å se på kryssproduktet mellom to vektorer, ganget med en halv. Lengden av kryssproduktet mellom a-vektor og b-vektor ganget med en halv er arealet av trekanten som spennes ut av a-vektor og b-vektor.